dersken, altså, desember, det er en rar måned, har dere tenkt over det? Plutselig, når desember kommer, så blir alt så fredfullt, og snilt, og godt, og pent. Da handler det om julenisser, om englene, og om snille skomakere, dombjeller og levende lys. Altså, det er ingen oppblåste Afrika-magga å se på TV-skjermene i desember. Er det ikke rart? Hæ? Og er det ikke flott? Fordi jeg tenkte på det, det skulle ta seg ut hvis vi fikk den slags deisende sin over oss når vi setter med ribba og surkorn. Hæ? Det vil være ekkert. Nei, da, i desember så er det så fint, for da er det bare småfuglene som sulter, da. Og de er så søt, da de sulter, småfuglene. Og så den eneste likheten mellom sultne småfugler og dem som sulter i Afrika, det er at det er smula vi gir til småfuglene nå. Så jeg har tenkt å prate om småfuglene i dag, nærmere bestemt om dompappen. Jeg er for eksempel en dompapp, og du er en dompapp. For her sitter vi, og japper oss, og flotter oss, og digger oss selv i skinnklærne våre, dem som har. Og så har vi skylappa på oss, og så ser vi dem som har slitt seg ut for at vi kan få være der vi er i dag. Nemlig i smørøyet. Dem som er på hjem, og som har legget seg klokka 3 på julaften, bare for at vi skal få digge oss selv mer. Hæ? For en skam! Klokka 3. 15.00. Altså, til og med dyrene i norske fjøs får bestemme selv når de vil legge seg på julaften. Bare ikke dem som har slitt med å bygge landet et langt liv. Og ikke skyld på politikerne. Vi har fått de politikerne vi har bedt om. Ja. Skylda er min og de. Det er våres skyld. Og det er vi som må gjøre noen ting. Og jeg foreslår at vi gjør noen ting i år. I år så går vi innom gamlehjemmet, eller andres hjemmet, der vi bor. Om ikke annet så bare for å si god jul. De er ikke farlige, så gamlingene. De biter ikke. Og det er faktisk ikke engang cover charge for å komme inn på gamlehjemmet.